Jeg vet, det blir kjempegøy. Jeg gleder meg så mye. Har du fått lov henne? Camilla, en venninne da. Hun skal ha fest. Men jeg har ikke fått helt ja fra mamma henne da. Jenta mi, lager du middag? Ja. Du, for en overraskelse. Og så er det ordentlig middag oppå til. Ja, selvfølgelig. Så flott. Det er helt fantastisk. Seriøst, det er vokk liksom. Mamma, du vet den festen hos Camilla? Jeg kunne vel ikke... Ja. Ok, da. Yes! Det er bare for lett. Selvfølgelig får hun gå på den festen. Ja. Jeg vil jo bare komme hjem til litt ferdiglaget middag. For en gang skyld, vet du.